La oss se hvor lenge jeg kan leve i skogen. Så fra mandag til fredag skal jeg leve i skogen med 0 kroner. What? 2 kroner ekstra. Derfor må jeg finne litt ulike metoder jeg kan tjene penger på. Og dette skal dere få være med meg på fra mandag til fredag. Ok, så dere lurer kanskje på hvorfor har du fått denne ideen for deg? Det er fordi jeg så på en som heter Ryan et eller annet, en YouTuber, som liksom har 30 dager på å komme seg på NMA USA, og han begynner med sånn en cent. Akkurat nå så har jeg ikke tatt med meg noe penger. Vi må jo også finne en måte å tjene penger på, eventuelt gjøre litt ting. Så jeg bare klarte å ta med meg sekken her. Jeg bare kom på, vet du hva? Jeg gjør det, for jeg har egentlig ikke tid i det hele tatt. For jeg skal på jobb og sånn. Men jeg tok med jobb. Klærne, så stikker jeg bare på jobb. Da har jeg muligheten til å få vann og sånn derfra. Problemet er at jeg har jo med hengekøye. Men problemet, det er at jeg hater å ligge i hengekøye. Jeg synes det gjør vondt. Og jeg synes det er skummelt. Jeg har lyst til å være her oppe litt lenger unna stien. Jeg synes det er litt ekkelt hvis noen kan gå på stien og se at de som... Oi, her er det en hengekøye. La oss sjekke hvem som er oppi den. Og et annet ting er at jeg er redd for absolutt alle typer dyr også. Så hvis jeg møter på en hoggorm eller et eller annet når jeg klatrer opp her, jeg kommer til å dø. Kaster opp ballen her. Ja, det funket bra. Jeg er for dårlig til det her, vet du hva? La oss bare kaste den for real time. Falt en pinne bak. Her var det jo ikke fint. Her var det masse gress. Jeg vil ikke ha masse gress. Ha et sted hvor det er plent. Perfekt. Her har jeg lyst å ha hengekøya mi. Det er ikke det at jeg skal legge meg nå, eller noe som helst. Men jeg tror ikke jeg kommer til å klare å sette opp den hengekøya. For den er jo bare masse haue med sånn tråder. Jeg tror jeg fikk det til, bare at den ligger veldig, veldig langt nede. Men jeg gidder faktisk ikke å prøve å få den lenger høyere opp. Så jeg tror jeg skal være her. Men nå skal jeg bare se om jeg får pledd og sånn inn der. Bare for å se, for jeg tok med et pledd. Dette var det eneste jeg hadde plass til i sekken min. Jeg pakket den sekken så fort jeg bare kunne, egentlig. Ok, for det første. Første inntrykket her. Oi, og så har vi myggnetting. Oi. Stemmer det, jeg må jo egentlig heise opp den myggnettinga også. Ok, så greia nå er at jeg egentlig må ta bussen ned til Langesund. Og jeg er ikke helt sikker på hvor mye det koster, men jeg tror det koster enten 20 kroner eller 25. Penger jeg altså ikke har, fordi jeg ikke tok med meg noe. Så jeg må altså få 25 kroner. Og så må jeg finne noen panteflasker her i skogen eller et eller annet, fordi det er det eneste jeg kan tenke meg akkurat nå. Så der er hengekøya, og nå... Ok, planen den er altså sånn her. Jeg er ganske sikker på at vi nordmenn er ganske flinke til å holde naturen ren. Så jeg ser jo ingenting i denne skogen her. Så vi må komme oss ut i byen. Ikke i byen, men der hvor folk faktisk kjører og sånn. For der er vi litt flinkere til å få kjøpe det. Og så få en bussbillett ned. Håper på at noen kan kjøre meg opp igjen. Hvis ikke så har jeg et lite problem. Men la oss egentlig bare begynne å finne panteflasker. Håper at jeg finner noen som har 2-3 kroner, så går det fortere. Første panteflaske fant jeg ned i gropa her. Og det er ikke lurt egentlig å gå rundt med en apotekpose. Jeg føler folk stirrer meg ned, men jeg bare fant den i grøfta. Så jeg må plukke den opp før noen ser meg, for jeg vil ikke at noen skal se meg plukke opp. Så let's do it. 2 kroner tror jeg det er. 2 kroner der. Der ligger det en Urge-flaske som jeg har veldig lyst til å ta. Men jeg vil ikke ta den foran alle bilene her, for jeg blir så flau. Stay meaning. Men jeg skal gjøre det. Det er jo så flaks da. At jeg møtte dere. Da hadde jeg så flaks at jeg ble kjørt av de jeg kjenner. De bare kom og jeg bare, hæ? Er dere her? Ja, jeg vil sitte på. De spurte om jeg ville sitte på, så det var veldig flaks. Men jeg har fortsatt panteflasker. Så fikk jeg lov å ta de panteflaskene som ligger i baksetet der, så de skal jeg ta etterpå. Så jeg var altså med på
Kroksene for å ha en avslutning for sjefen som skulle slutte på Skyland. Og det var kjempebra, det var veldig sånn sosialt og gøy. Vi spilte også volleyball, og her ser du altså meg. Og så ser du dette nydelige bildet, som jeg synes var fint. Til jeg så, hva er det her for noe? Hva er det jeg gjør der? Jeg går jo kjemperart. Og så skulle folk bade, og det var helt greit det. Men så begynte jeg da. Der ser du meg som skriker. Det gjorde jeg fordi at jeg skrek til de andre og sa «Hallo, dere må jo bade da! Det er jo ikke så kaldt!» Og så står jo jeg der helt tørr, så da begynte folk å si at jeg måtte bade. Jeg hadde ikke med meg badetøy, så det var ikke mulighet for egentlig. Men så sa Chris «Jeg vipser 150 kroner til den første som hopper uti. Jeg hopper rett uti med alle klærne, og jeg blir vipsa 150 kroner. Det er jo en så bra start på challengen!» Ok, så jeg ble sluppet av her. På veiskrenten her, og nå skal jeg tilbake til overnattingsstedet mitt. Og det som er så sykt, og jeg vil ikke bli våt på håret, for da, jeg har jo ikke dusj, for jeg er jo ute, så jeg har ikke en dusj. Og jeg er 150 kroner rikere, folkens. Så nå skal jeg egentlig bare tilbake til leiren, og så tenker vi, nå er faktisk klokka blitt så mye som, nå har jeg ikke klokka, for den gikk tom for strøm selvfølgelig, men klokka har blitt så mye som, 23:13, altså 15 over 11. We are back to the base. Her. Oi, jeg skal sove. Sett bare tingene mine rett utover her. Egentlig. Og så tar jeg telefonen, og så går jeg rett og slett og bare legger meg rett og slett. Da er jeg hengekøen, og jeg er klokka 11:30. Og jeg tenker jeg ser dere i morgen tidlig, fordi i morgen så skal jeg gjøre litt andre greier, blant annet finne meg en dusj, så jeg kan dusje. Og jeg har en plan for det også. God morgen, folkens. 04:17. Herregud, ok, nå følte jeg meg smart. Det eneste jeg har til å vaske kroppen min er First Press håndsåpe. Vi kjører 12 kroner rikere. Altså, det er den største forundringspakka jeg noen gang har sett.